Så da jobbet med denne hunden og den flaggemusa, så glemte jeg å vise hvordan man lager prosjekter, hvordan man laster dem ned på datamaskinen, og hvordan man kan laste dem opp fra datamaskinen. Så etter at jeg holdt på med hunden og flaggemusa, så lagde jeg dette greia for... Da snakker jeg på engelsk, så... Ja. Men... Du gir navn til prosjektene og trykker inn i her, så vi kan kalle den der for snakking. Hvis jeg da trykker på fil, lagre nå, så vil den bli lagret i dine ting som er her. Hvis vi klikker på den der, så vil du se at innen mine ting, så ligger det prosjektet som heter snakking, som er der. Hvis jeg klikker på den, så går jeg til Mi Scratch-sida. Står der oppe, this project is not shared. Prosjektet er ikke delt. Hvis du legger det ut, så kan andre se det, men når dere jobber med oppgaver i Scratch på skolen, sant, så er det jo ikke meningen at du skal legge det ut på nett hvis det ikke er spesielt sagt at du skal gjøre det, da, sant? Fordi meningen er at du skal lage det selv, og så skal du lagre det på maskin, og så skal du laste det opp på It's Learning, sånn at det kan bli vurdert. Så vi kan trykke på se inn i her, sånn at vi kommer inn i sånn som det ser ut. Så kan jeg vise hvordan man lagrer det på datamaskinen. Det er bare å trykke på fil, lagre på datamaskinen, og da lastes det ned med det der navnet. Og når du har lastet det ned, så kan du selvfølgelig laste det opp igjen til It's Learning. Og da kan jeg se hva du har gjort, og sette karakter på arbeidet ditt. Hvis du velger å legge noe ut, jeg kan gjøre det nå, så kan andre se det. Så hvis du søker på mitt navn der på, jeg kan jo logge ut her, så kan jeg vise deg det. Jeg logger ut, og så er jeg fortsatt inne i på Scratch-sider, og så søker jeg på brukernavnet mitt, Lars Tuff i et ord. Så jeg prøver snakking. Sånn det virker. Så har det ikke funnet. Vi tar bort det der snakking. Sånn. Ser du de tingene som er lagt ut her. Så av en eller annen grunn, det kan heller ta tid før det oppdateres, så er det ikke å finne her, men jeg kan prøve å søke på snakking. Det finnes en del ting på norsk her, så. Men poenget er jo at når du legge ting ut, så kan andre se de tingene, og de kan også ta de tingene og bruke dem, og så jobbe videre med dem. Så hvis jeg nå søker på samtale, jeg vet ikke om det finnes, jeg aner ikke. Så finner man jo en del ting her. Det er en som heter Anders noe. Og hvis jeg da trykker se inni, så vil den åpnes inne i Scratch her. Jeg vet ikke om det er gjort så mye her. Vi kan se hva som skjer hvis jeg trykker på flagget. Trykk på meg. Jeg skal gjøre det til en frosk. Hvorfor? Fordi jeg vil. Altså, her er jo folk som har litt mer... brukt litt mer... enn det vi har gjort, så... Dette er jo en av oppgavene som er for Scratch på norsk. Så. Men hvis du da trykker på Remix, så kan du bruke det prosjektet som utgangspunkt for ditt eget. Så nå heter det ikke lenger bare samtale, det heter samtale Remix. Jeg skal ikke gjøre noe med det prosjektet, jeg vet ikke hvem det er sitt. Så i stedet for da så
naturlig med det, så går jeg til prosjektsiden. Så jeg har ikke gjort noe med det. Det kan hende at det blir liggende i mine ting, jeg vet ikke. Ja, jeg skal slette det så ikke folk begynner å tro at jeg har... Siden jeg legger det her ut på YouTube, så skal jeg ikke bruke andre sine ting og tulle med dem. Ja. Men så det får holde for nå. Det viktigste her det var det at du lærte å lagre et prosjekt på maskinen din, og at du kan bruke de mine ting for å finne tilbake de tingene som du har jobbet med før. Her har jeg en som heter Straffespark. Jeg tror ikke den lagt ut, nei. Så hvis jeg trykker seg inn i det, så... Hvis jeg husker hva som skjer her. Ok, jeg prøver å klikke på den der. Få den frem til... Oi, prøv å score. Det gikk ikke. En gang til. Nei, klart ikke. Ja. Nei, det er mye tull du kan holde på med inni her, men du kan også bruke mye tid og lage litt avanserte ting. Som for eksempel Flappy Bird. Som jeg lagde i fjor. Selv om det er et Scratch 2 prosjekt, så kan det importeres til Scratch 3, og det vil virke der også. Det kan hende at du må gjøre noen små endringer, men stort sett så virker Scratch 2 prosjektene ganske godt. Så hvis du trykker på denne knappen, så får du vist prosjektet mer i full skjerm. Jeg kan jo gjøre et forsøk på å spille lite grann min Flappy Bird spill. Vanligvis når jeg skal ha spillene til å starte, så starter jeg mellomlåten. Han er et av de første spillene jeg lagde i Scratch. Så man kan ha det artig og jobbe med å lage ting i Scratch. Som er litt mer avansert enn det prosjektet som, eller oppgaven dere har fått nå. Men takk for oppmerksomheten. Og ha det bra.